ønsker velkommen til dagens tale, og i dag så skal vi lese i Lukas evangeliet. Og så skal vi se når Jesus kaller Levi. Det er i kapittel 5. Vi skal lese fra vers 27. Deretter gikk Jesus ut, og han fikk se en toller som heter Levi, sitte på tollboden. Jesus sa til ham, «Følg meg!» Da forlot han alt og kom og fulgte ham. Senere holdt Levi et stort selskap foran hjemme hos seg, og en hel del tollere og andre satt til bords med dem. Fariseerne og deres skriftlærde ble forarget og sa til disiplene, «Hvorfor spiser og drikker dere sammen med tollere og syndere?» Men Jesus svarte, «Det er ikke de friske som trenger lege, men de syke. Jeg er ikke kommet for å kalle rettferdige til omvendelse, men syndere.» Det jeg tenkte jeg skulle se litt på i dag, er det at Jesus han kom for å si det at han er kommet for å kalle syndere til omvendelse. Altså, han er ikke kommet for å kalle rettferdige. De mennesker som tror de er rettferdige. Når du ser disse fariseerne, de ble forarget, ser du. Så sier de, «Hvorfor spiser og drikker dere sammen med tollere og syndere?» Så disse fariserene, disse skriftlærde og disse prestene, de var litt fornærmet og sint, fordi Jesus han satt sammen med tollere og syndere. Og tollere på den tiden, det var mennesker som ofte var uhederlige, og som krevde inn skatt, og som tok ekstra betalt og hadde i sin egen lomme. Altså det var blant folkene så var det kjent som store syndere. Da. Og vi skal se her på hvordan Jesus ser på tollere. Vi leser i Matteus kapittel 5 fra vers 43. Dere har hørt det sagt, du skal elske din neste og hate dine fiender. Men jeg sier dere, elsk deres fiender, velsign den som forbanner dere, gjør godt mot dem som hater dere, og be for dem som forfølger dere, så dere kan være barn av deres far i himmelen. For han lar sin sol gå opp over onde og gode, og lar det regne over dem som gjør rett og dem som gjør urett. Om dere elsker dem som elsker dere, er det noe å lønne dere for? Gjør ikke tollerne det samme? Så Jesus han nevner her tollerne, at de er liksom, gjør ikke tollerne det samme? Altså det å elske mennesker som elsker deg, det er jo veldig enkelt, ikke sant? Men det som Jesus sier, det er at vi skal elske våre fiender. Det sier Jesus. Og det er jo noe helt nytt. Og noe som er litt, som krever litt mer. Men det å elske den som elsker oss, det er jo ikke så vanskelig. Så han sier at selv tollerne gjør det, sier Jesus. Altså selv de syndige menneskene der som krever penger og som stjeler penger og har i sin egen lomme. Altså selv tollerne elsker de som elsker dem. Og sånn er det med oss også. Det er jo enkelt å elske de menneskene som liker oss og som elsker oss. Men det Jesus oppfordrer oss til, det er å elske våre fiender. Og det blir jo litt, det krever mye mer. Og da er det viktig at man er fylt av Guds kjærlighet, for man klarer ikke å elske sine fiender uten at man er fylt av Guds kjærlighet. Men Jesus han ser på tollere. For Jesus så er ikke tollere noen veldig gode mennesker, kan man si. Men likevel så var det dem han kom til. Det var dem han kom til. Og vi ser her at
Men Jesus svarte, det er ikke de friske som trenger lege, men de syke. Jeg er ikke kommet for å kalle rettferdige til omvendelse, men syndere. Altså, grunnen til at Jesus kom var for å frelse syndere inn til himmelen. Så hvis at du har levd et syndig liv, og hvis du lever et syndig liv nå i dag, og du vet det at du har ting som ikke er helt bra, og du har forstått det at du er en synder, så er det håp. Da er det håp, og da kan du bli frelst. Da kan du ta imot Jesus Kristus som din Herre frelser, og du kan få evig liv og komme inn til himmelen. Og du kan starte på det nye livet. For Jesus sier, jeg er ikke kommet for å kalle rettferdige til omvendelse, men syndere. Så det eneste kriteriet det er at du har syndet, og at du erkjenner at du er en synder. Så det er ikke noe vits for deg, fordi mange mennesker tenker kanskje, nei, hvis jeg skal bli kristen en dag, nå må jeg liksom ordne livet først, og jeg må ordne ditt og ordne datt. Da så tenker jeg, nei, jeg er for syndig til å bli kristen, ikke sant? Men det er ikke det som er saken, det er det at du må komme til Jesus. Du må komme til Gud med alle dine feil og mangler. Du må komme til Gud med ditt narkotikaproblem, du må komme til Gud med ditt alkoholproblem, og du må komme til Gud med alle dine negative vaner og alt. Og så vil Gud føde deg på ny, og lage en ny skapning av det. Så hvis at du kjenner på det at tiden er moden nå for å ta imot frelse, så kan du gjenta denne bønnen her som jeg ber nå. Jeg takker himmelske Far, takk for din nåde. Jeg takker for at du sendte din sønn hit til oss, så vi kunne bli frelst. Og jeg bekjenner at jeg synder imot deg i ord, tanker og gjerninger. Og jeg ber om at du ser nåde til meg, og at du tilgir meg mine synder. Og jeg ber om Jesus om at du kommer inn i mitt hjerte, og jeg tar imot deg som min Herre og Frelser. Jeg ber om at du leder meg ved din ånd nå fremover. Jeg blir født på ny og ny skapning i Jesus Kristus. Amen. Så hvis du var med og ba denne bønnen der, så har du tatt imot Jesus Kristus som din Herre og Frelser. Og da er det viktig at du leser Guds ord, slik at Gud kan skape en ny skapning av deg, og slik at du blir født på ny. Og Jesus, han var veldig klar på det der, at Johannes 3, Jesus svarte, sannelig, sannelig, jeg sier deg, ingen kan se Guds rike hvis han ikke blir født på ny. Hvordan kan en som er gammel bli født, sa Nikodemus? Han kan da ikke komme inn i sin mors liv gjennom å bli født. Jesus svarte, sannelig, sannelig, jeg sier deg, den som ikke blir født av vann og ånd, kan ikke komme inn i Guds rike. Så det er helt avgjørende at vi mennesker blir født på ny, for å i hele tatt å komme inn i Guds rike, sier Jesus Kristus. Det hjelper ikke hvor mange religiøse tradisjoner du har vært med på og deltatt i. Det har ingenting å si. Det er bare tradisjoner som mennesker har skapt her nede på jorda. Alle som vil til himmelen, de må ta imot frelse og bli født på ny. Og få tilgivelse for sine synder. Og da blir man rettferdig for Gud i Kristus. Man blir ikke rettferdig i seg selv. Det er ingen mennesker som kan bli rettferdig i seg selv. Det er bare når vi er i Kristus. Og da vil jeg takke for at du tok deg tid til å høre på denne talen her. Og jeg håper at du leser Guds ord. Og Gud velsigne dere alle sammen.